Velkommen til episode 12 av Jakten på førsteplass. Det er en nydelig dag i Bergen i dag. Sol skinner, det er dritkaldt da. Jeg visste ikke det var så kaldt når jeg gikk ut, så jeg glemte luen min. Men bare, se på dette. Helt fantastisk. Nå på vei til Kaliba, klokken er kvart over 12. Vi skal trene rygg på biceps etter dere med en om hele økten. Vi viser dere alt vi gjør, så det blir god stemning. Så da snakker vi på Kaliba. Da er jeg på Kaliba, nå skal jeg trene rygg og biceps. Det blir nice. Hva er du på med, Robin? Jeg skal filme etter roterommet som satt der. Nå skal jeg henge ut av genser av her. Sånn at når vi åpner, så kan folk kjøpe de. Ja, nice. Kjøp. Jeg har på meg en blå. Jeg har også en svart. Så de der er bare å kjøpe. Det er fint. Så jeg skal spørre de hva de tenker, hvilken vei det bør henge. Ja. Det blir sikkert copyright striket av musikken. Men det vi lurer på her er... Vi trenger å vite hvilken. Hvilken vei skal genserne henge? Den veien. Det ser ut som en vanlig Butcher Buddies genser, men den veien så ser folk Kaliba. Det er derfor folk kjøper de, sant? Men det ser bedre ut sånn, men da ser folk at det er Kaliba, så... Hva tenker dere? Hvilken vei burde de henge? Alle ser jo at det er Kaliba, for alle går jo med dem, men vi må finne ut hvor vi skal henge dem. Da filmer jeg set nummer 2, allerede gjort første setet, så blir det bra. Starte med nedtrekk. Ok, folkens, da er jeg ferdig med rygg- og bicepsøkten. Skulle egentlig filme mer på gymmet, men jeg hadde en sinnssykt bra økt, men jeg kjente at i dag hadde ikke hele dagen. Jeg våknet med ganske vondt i hodet. Fortsatt litt sånn at nesen er litt rennete etter Dubai. For jeg fikk jo influensa eller feber eller... Alle ble syke i Dubai, og så hadde jeg på en måte bare hengt litt igjen nå da. Så til tross for det så har jeg hatt veldig gode økter. Så derfor fikk jeg ikke filmet så mye mer på Kaliber. Skulle egentlig filme en god del og snakke litt og vise, men jeg tar heller en annen video. Så nå tenkte jeg egentlig bare å snakke om hvordan jeg har det, hvordan preppet går, og bare... Jeg liker liksom å holde ting ekte og fortelle dere hvordan jeg føler meg, og hvordan ting går. Og nå var jeg ute og gikk litt skritt, og da tenkte jeg bare, det er litt naturlig nå mens jeg allerede er ute og går. Så fant jeg meg en koselig benk her. Jeg gikk egentlig inn i en sånn
barnehage, for da var det sånn disser jeg kunne sitte på. Og så i det jeg går inn i barnehagen, så kommer det sånne avarenvekter og skal sjekke bygget. Ser super shady ut at jeg kommer inn der og sitter på en disse. Og så kommer det to stykker ut av bygget, jeg bare, ok, barnehage ikke riktig plass å ta denne snakkingen. Så tenkte jeg å snakke om hvordan preppen går så langt. Det går egentlig utrolig bra. Jeg har hatt så synssykt mye progresjon i de siste ukene, helt siden vi reiste til Dubai. Spesielt etter jeg kom hjem igjen. Og jeg har fått ny PR på hver eneste økt, og jeg har hatt så god progresjon. Og jeg skjønner liksom ikke hva som skjer, for jeg er et underskudd. Jeg går ned i fettprosent. Jeg burde ikke ha så god økta. Og jeg er i kjempegodt humør. Ting føles bra. Jeg elsker den nye jobben min. Og det bare er helt fantastisk. For 2022, det er et sykt år. Det var liksom da TikTok-en min eksploderte, jeg møtte Markus og begynte å jobbe som online coach, tok PT-utdanning, og bare, livet bare gikk sinnssykt fort. Men selv om det skjedde så utrolig mye bra, og jeg har møtt så sinnssykt mange fine folk og fått nye venner for livet, som jeg er med nesten hver dag, blant annet Markus og Robin for eksempel. Og så, men til tross for alt, så har egentlig 2022 vært et skikkelig dritt år. Og det synes jeg er dritt, for TikTok-en alltid gikk så bra. Men så på grunn av stress og sånne de personlige liv og ting utenfor TikTok som gjorde at det var mye stress og humøret mitt gikk opp og ned, så klarte jeg liksom ikke å nyte den gleden jeg fikk fra TikTok. Husker de tre første månedene av året, januar til mars, var helt fantastisk. Det var liksom bare helt amazing. Og så gikk det veldig sånn opp og ned. Men det som er deilig nå, det er derfor jeg sier at jeg vil bare vise hvor takknemlig jeg er. Det er utrolig viktig å være takknemlig og sette pris på det man har. Og den staten jeg er nå, liksom, livet er så bra. Jeg har fått drømmejobben min, og jeg trives så godt som online coach. Og liksom, det var drømmen min helt siden jeg begynte å trene. Og nå siden vi bare jobbet på og ga alt, så sitter vi her og har oppnådd det vi ønsket. Og nå fortsetter jeg å chase drømmer og fortsette. Men jeg er bare takknemlig at nå liksom, livet er så bra, preppen går bra, det er ingen stress. Og det har aldri gått så bra på en prep. Det er liksom, det er helt, helt sykt. Og øktene er så bra, og nå er det liksom perfekt døgnrytme. Jeg legger meg klokken 8, nei, jeg legger meg klokken 12, står opp klokken 8. Jeg gleder meg til å stå opp. Sitter meg rett ned på PC-en etter frokost og jobber og hjelper de fantastiske kundene jeg har. Og det er bare helt fantastisk. Livet nå er sinnssykt bra. Jeg bare er så takknemlig at det er helt sykt. Så liksom når 2022 har vært så forbannet dritt og så mye styr og drit utenfor TikTok, litt personlig og i privatliv, så det er så digg at nå bare er jeg på en så god plass, og nå er jeg så glad hver eneste dag. Så nå er det på en måte bare å nyte denne tiden jeg er i nå. Og nå er det egentlig bare eyes on the prize, jakten på førsteplass. Nå er jeg liksom bare skikkelig inne i prep-modus, tunnelsyn. Starten av preppet var litt sånn, det var ikke helt fornøyd, det var liksom, jeg måtte reise til Oslo, reisingen til Dubai, gjorde meg litt stresset, og det var mye reising og mye sånn utenom det normale, og litt sånn, det var jo nyttårsaften der, og det var drikking på TikTok-julebord og litt sånne ting som jeg ikke gjør på prep vanligvis, men jeg tenkte siden ikke TikTok-julebordet once in a lifetime. Jeg hadde så koset meg denne dagen jeg er der. Jeg ligger det inne i kaloriene, og jeg lå ganske høyt på kaloriene. Jeg lå på 3400, så begynnelsen av prepen var litt sånn, jeg var ikke helt fornøyd. Men nå er det så sinnssykt bra. Nå er jeg liksom in the zone skikkelig. Nå er vi der vi skal være, og jeg bare nyter alle øktene, og det er så, jeg skjønner ikke hvordan øktene er så bra. Det er sikkert fordi at jeg har så lite stress, og jeg er i en så bra plass, og jeg bare er glad og fornøyd, og bare livet er sinnssykt bra akkurat nå. Så jeg tipper det har veldig mye å si. Og så pleier jeg som regel å fungere ganske bra i underskudd og på prep, og liksom da jobber jeg mer spesifikt mot konkurransen og går litt i handen igjen. Helt siden for slutten av bulken. Da sluttet hadde jeg ikke så mye progresjon, jeg klarte ikke å spise nok mat, jeg var slapp og sliten, sov dårlig. Alt det kombinert med stress og det faktum at jeg ikke klarte å spise, var så lei av å bulke. Så når jeg endelig fikk switche om til køtten, så bare skjedde det ting. Og så er jeg helt takknemlig det at jeg har møtt Markus og Robin på Kalio for eksempel. Liksom de mulighetene jeg har fått, det at Markus har hjulpet meg så mye med online coachingen og fått meg i gang der. Og jeg fikk jobb hos Fit Together. Det er bare, jeg er så takknemlig. Det er helt sykt. Men nå, shit, nå har jeg snakket mye om, vært litt emotional her. Så nå tenker jeg, på tide å komme seg hjem igjen. Men jeg sitter her for utrolig stor pris på hver en av dere, så denne videoen ble litt annerledes, men det var fordi at planen min på Kaliber ble ikke helt som jeg skulle. Skulle egentlig filme hele økten og snakke i mellomsett og styre på, men jeg følte meg ikke helt bra fordi jeg hadde vondt i hodet, og så det går fint, men det kommer vi tilbake igjen. Tenker å gå og filme en tour på Kaliber.